at folk liksom stenger meg inne sånn som de alltid gjør her. Hei og velkommen til 1. desember. Oh my god! Det er desember, og det er party. Så nå har jeg nettopp kommet hjem fra Oslo. Jeg har vært i Oslo i, ja, sin torsdag, og fy fuckings faen, jeg er sliten. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Jeg har drukket alkohol i 3 dager i strekk, og det føltes ut som at jeg har vært der en evighet og i flere år. Og i går så var jo den sjukeste dagen noen gang. Jeg heter Gull plutselig. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal si, fordi jeg er så fyllesyk og sliten. At jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Jeg er så jævlig tørst. Det er en ting jeg blir på toget. Prøvde jeg å gå i denne automaten for å kjøpe litt vann eller noe. Stod jo der i et kvarter og så dum ut, fordi det funket jo ikke. Så nå skal jeg hjem til mamma og pappa, få i meg litt gratis mat, og jeg hører på juletanger. Og så skal jeg egentlig bare vlogge denne her. Altså, sorry for at første vlogmes blir altså så kort, fordi jeg er mye tønsbar nå, og jeg vil ikke... Altså, jeg har vært så dårlig hele dag og vil bare komme til meg hjem. Men nå tenker jeg vi bare ses når jeg er hjemme hos mamma og pappa, og så får jeg se om jeg i det hele tatt greier å kjøre. Jeg har kommet meg hjem til Tønsberg, og jeg var hos mamma og pappa, og det var bare alle var fyllesyke eller syke, og nei, i dag er en skikkelig ræva dag, for å være helt ærlig. Det er så dårlig. Jeg tror nok den vloggmessen her må sammen med morgendagens vloggmess, altså at første og andre blir igjen, fordi jeg har ikke noe å gjøre. Jeg greier ikke å være i godt humør når liksom, jeg greier ikke å fake et humør, og humøret er helt ræva. Jeg er fyllesyk, kjempeknekt og sliten. Den er psykisk ustabil i dag. Så jeg tenker at vi heller bare får snakkes i morgen. Men selvfølgelig, til tross for at det er en dårlig dag, så er det jo 1. desember, som betyr at vi må lokke opp julekalenderen. Julekalenderen skal jeg plassere her. Da skal vi se om vi finner luke nummer 1 her. Ok, så i luke nummer 1 så er det en Rose Dewy Glow Face Mist. Det er så deilig i rosing. Da tenker jeg vi egentlig bare snakkes i morgen, når det skjer litt mer, forhåpentligvis. Beklager for en jævlig dårlig start, men så i morgen har jeg i hvert fall vippetime, så det får dere vært med på, og så vet jeg ikke hva jeg skal, kanskje møte venninna mi i morgen, og ja, så vi ses i morgen. Herregud, ser det som at jeg griner. Det er jeg ikke, altså. Kanskje litt mer da. Good morning, beautiful people. Nå er klokka 9:45, og timen min ble utsatt en halvtime. Så jeg tenker at jeg bare skal spise resten av den salaten jeg kjøpte meg i går, og så stikk ned. Jeg våkna 8:30 i dag, som er egentlig ganske tidlig for meg. Spesielt fordi jeg har sovet så veldig mye i helga. Jeg har lagt meg sånn 4-5 hver dag i helga, stått opp 10-11. Og for det andre så mistet jeg halvparten av denne salaten her ut i bilen i går, og jeg har ikke ryddet det opp enda. Det skal bli gøy. Men vi må åpne andre luka i desember. Ja. Det var en badebombe. Klokka har rukket å bli... Klokka har stoppet. Nice. Klokka har rukket å bli 14:19. Jeg hadde nå tenkt til å farge bryna mine. Sånn her ble vippene når jeg fylte på. Jeg elsker vippene, og jeg elsker Henriette sine vipper. Hun tar akkurat sånn som jeg har lyst til, og jeg skjønner ikke hvordan hun i det hele tatt greier det. Hun vet akkurat hva folk vil ha, og alle venninner jeg har snakket med i hvert fall er super fornøyd. Nå skal jeg farge bryna, og jeg tenkte bare fort å vise hvordan jeg gjør det. Jeg bruker Refectosil. Denne her. Ja, faen, jeg greier ikke å prate sånn liquid del... ikke sant? Greier ikke å si... Jeg... Developer! Faen, det var deilig. Altså, fargen da. Nei, også fra Rectofil. Og den pleier jeg å ha på bare sånn 5 minutter. Kanskje 10 minutter. So let's just do it. Sånn. Da har jeg hatt de på i cirka 5 minutter, ass. Nå så skal jeg fjerne dem. Og klokka er 14:33. Sorry for at jeg virker sinnet og sånn. Beklager for det, men jeg er helt dab i dag også, sånn som i går, og jeg bare... Yay!
Det ble litt mørkere enn jeg hadde tenkt. Det øynbrynet her er litt mørkere enn det, fordi jeg tok på det her først, men det får bare være. Er ikke det her bra da? Jo, tykk jeg sånn. Så nå skal jeg bare fortsette å se på blank. Yes, jeg skal bare fortsette å se på det. Så skal jeg møte venninna mi som har vært i Spania et halvt år. Jeg har gått på skole nå etterpå, det gleder jeg meg veldig til. Selv om det sikkert ikke ser sånn ut, så gjør jeg det. Nå så skal jeg egentlig, altså klokka har blitt 5, og jeg er fortsatt sinnssykt fjern fra helgen. Det har vært en syk helg. Nå skal jeg i hvert fall dra til Julie, og fordi hun har jo som sagt da vært i Spania og studert et halvt år. Så jeg skal dra til henne nå, så skal vi bare kose oss og... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er skikkelig rar humør. Det føles ut som at jeg er fyllesyk enda, men... Hva skal jeg egentlig si? Jeg vet ikke. Jeg er bare kjemperar da. Så beklager for at jeg ikke er den mest morsomme YouTuberen, morsomme Mali, som jeg håper dere kjenner i dag. Men jeg er veldig gira på vloggen min i hvert fall. Altså, jeg gleder meg sinnssykt. Nå skal jeg bare dra og hente Julie, og så får jeg håpe at jeg bare får slappe av, og jeg gleder meg skikkelig til å se henne. Let's go! Tysk, fordi jeg, altså når jeg gikk på ungdomsskolen, så hadde vi en spansk lærer som forsvant et år. Hun bare tok sykemelding et år. Og så fikk vi en vikar som var spansk og kunne så vidt norsk og engelsk. Så vi lærte jo nada. Oi, hun snakket bare spansk da. Ja, og når hun da, spansklæreren, kom hjem igjen, eller begynte på jobben, så tok hun det bare derfra hun spanske slapp. Vi sa helt enkelt sånn, hallo, min augusta er din kjøp. Og så fortsatte hun bare, ja, men det er pensum, vi må gjøre det. Da skulle de lest hjemme, og vi bare, hallo, vi er 14 år. Tror du vi kan bare lese på spansk hjemme? Eller? Jeg er dum som et brød. Ich bin der Ulf. Hva betyr det? Jeg er Ulf. Det er det du kan. Ich bin der Ulf. Ja, jeg husker jeg søkte opp i spanskboka, sånn, jeg er kåt. På spansk? Ja, fordi jeg var jo... Kåt. Jeg var en liten fis. Jeg synes fortsatt sånn at det er morsomt, men da fant jeg at det var... Jeg betydde ich... Nei. Nei, det er veldig tyst det. Ja, tengo... Nei, det er jo feil. Ja. Jeg har. Mucho caliente. Me tengo watching TV. Me tengo. Nå sa du meg, jeg har TV-tre. Television. Hvertfall, vi ser på influenserne. Tre nye episoder. Og det burde bli kalt artistene. Ja. Bare artister her. Faen, du er brun bakke der, ass. Danke. Skap. Det er manageren min! Det er manageren min, Thea! Ah, så pen hun er! Ah, jeg vet ikke hvem er det. Hva er klokka, Julie? Klokken er... 21.01. Jobb i morgen på deg. Ja. Jeg har jo også fått flakskalender av mamma og pappa. Den er jo kanskje lur å åpne. Her vant jeg ikke en dritt. Første var en paisang. Jeg får ikke måtte ikke ta... En paisang til! To paisanger, kjekk! Jeg vet ikke om dere ser en dritt. Jeg har fått på flanell. Dyne trekket mitt. Så nå håper jeg bare på at det blir varmt å sove, og nå skal jeg redigere og jobbe med splay-aksjonen vi skal ha nå på til helgen. Så nå skal jeg bare jobbe med det. Så jeg får hava i gir, klokka allerede 11 på kvelden. Så jeg kjørte nettopp Julie hjem, og nå er det bare å klampe den i bånd. Så jeg bare kjører.